Nå skal vi på tur, Jensson. Ja, det jo helt strålende. Med Tromsø som utgangspunkt skal dere ut med friprogs budskap. Ja. Rundt omkring til andre kommuner I landet og snakke om samarbeid, deling og gjenbruk av programvare. Et kjempespennende prosjekt som jeg støtter fullt ut av hele mitt hjerte. Kjempegreier. Vi gleder oss til å se Norge I vår, og med utgangspunkt I Tromsø I dag, I det været her, ja. Så blir det sånn hele turen. Det blir jo litt vanskelig for de andre kommunene å matche dette, vil jeg tro, men... Det blir bra. Ja, det bra start. Det definitivt. Tusen takk for at du møtte.